Ja, Georg, blar du litt i boka noen ganger? Bruker du å bla i boka noen ganger? I boka der? Ja. Men jeg er ikke ferdig med det ennå. Nei. Men det var kjempeinteressant. Ja. Du syns det er en interessant bok? Det er fint. Det er jo du, Georg, som har vært min store inspirator i boka, vet du. Du vet, jeg har jo intervjua deg gang på gang, år etter år, det veit du. Ja, det skal du ikke. Det veit du, Georg, altså. Jeg har gravd og spurt, og kameraet har gått, og hva? Ja. Han har boka liggende klar. Aylin. Den yngste og den eldste sitter sammen. Nå sitter den eldste i familien og den yngste sitter sammen nå. Du er eldst, henne er yngst. Er du mange år? Hvor mange år er du, Aylin? 2 år. Nei. 2 år. Hva er 2 år? Å, ja. Jaha. Det er morsomt. Jeg vil til mamma min. Mamma kommer nå. Hva heter du? Hva heter du? Aylin. Aylin heter henne. Ja vel. Bare til henne. Ja vel. Ja, ja. Fordi hun går så varmt. Og var så varm. Sier du, hvor gammel? Nei. Jeg har jo bilder av den i boka. Forteller du Georg at du er 2 år? Georg, hun er 2 år. Ja. Så fin dere er. Vanja, den yngste og den eldste. Det er det? Ja. Ja. Få tak i melet. Er du gammel, onkel Georg? Melek? Melek holder på å sjekke hele huset. Hun syns det er så spennende å være her. Hun må se overalt. Må gi onkel en kos og sitte litt i fanget hos onkel. Sitter du i fanget til onkel Georg? Ja. Sitter ved siden av. Du sprang jo ut og sa onkel Georg, onkel Georg. Kan ikke danse. Ja. Her er det en pute til onkel Georg. Her. Skal se mamma. Ja, vi må legge puta pent på plass på stolen igjen. Ja. Ja. Sånn, ja. Nå er vi bare en ganske stor flokk her i oss, samlet alle. Ja, det kan jeg forestille meg. Dere var 10 søsken som vokste opp her? Ja. Ja. Ja, det er imponerende. Her kan du ta hold i bare den, så kan du ta bildet. Kan du ta bildet av masse fint her hos Georg? Men da, når dere bodde 10 søsken her, da hadde dere hele huset? Ja, ja. Ja, så for nå er du jo delt av, ikke sant? Da du... Ja, så var det. Ja. Ja, det er alltid spennende å komme hit. Stendig spennende å være her. Ja, ja. Satte du på en film?
bilde her. Nå kan du ta bilde igjen. Kan du se på søster? Se, med litt av bilde. En søster? Ja, det er med søstre. Ja. Hun er 2 år, og hun er 3 år. Ja, vel. Ja. Ja. Ja, se der, ja. Ser du på den fine? Ja. Er det en kattepys? Ja. Er det onkel Georg sin kattepys? Ja. Ja. En maskott. Ja, det er en maskott. Ja, men det er godt å ha. Ja. Kan du vise den til onkel Georg? Jeg skal ta bilde av deg. Nå vil jeg da. Jeg skal ta kattepys. Ja, kan du vise den kattepysen til onkel Georg? Skal han få se den? Det er hale. Ja, det er hale. Oi, det er vel. Kan du bilde deg? Ja, det er hale. Ja, jeg er. Du sletter jo bilde. Men jeg kan ta bilde av deg. Fine. Ja, men har du vært her oppe, Jonna? Nei da, men jeg har jo tre, altså det er jo også min sønn. Han har vært her mange ganger. Jaha. Ja. For jeg har de 2 småjentene her, og så har jeg 3 voksne barn. Og det er jo Joakim, og så har jeg Trond, og så har jeg Emilie. Og de har vært her mange ganger. Ja, ja, det har de vært. Så det er... Det var morsomt. Vi har liksom vokst opp med nabben alle sammen. Se på det, mamma. Ja.